Vi skal nå se litt på funksjoner i Arduino. I enkelte programmeringsspråk kalles det metode eller prosedyre. Kjært barn har mange navn. Å samle kodeelementene i funksjoner har flere fordeler. Funksjonen hjelper oss som programmerer med å organisere koden. Funksjonen gjør at koden for en handling kan planlegges, skrives og debugges en gang. Og det gjør at programmet blir mer kompakt og oversiktlig, siden deler av koden brukes mange ganger. Det gjør det også enklere å bruke kode om igjen i andre program. Hver funksjon bør gjøre én ting. Vi skiller også mellom funksjoner som returnerer data og funksjoner som ikke returnerer data. Vi skal se eksempler på begge. Funksjoner deklareres utenfor andre funksjoner. Det er viktig å være klar over, slik at vi ikke deklarerer en funksjon inni setup eller loop, som er to av de funksjonene som alltid må være med i et Arduino-program. Vi skal nå se litt på oppbyggingen av et par funksjoner her. Den første funksjonen vi skal se på er en funksjon som legger sammen to tall, og så returnerer han svaret. Helt først i funksjonsuttrykket så setter vi den opp med en variabel int som integer. Det vil si at denne funksjonen her skal returnere en verdi. Så har funksjonen et navn, i dette tilfellet sum. Det er greit å ha en funksjonsnavn som gjør det lett å huske hva den funksjonen gjør. Så har funksjonen noen parameter, det er de som er inne i parentesen. Her har vi en int x og en int y, altså to integer variabler. Og vi ser også inni funksjonen her, altså det som er inni krøllparentesen litt lenger ned, at vi har en x og en y. Og de refererer selvfølgelig til den int x og int y som er øverst. Så inni selve funksjonen, altså innenfor de krøllparentesene, så ser vi at vi har satt opp en int-svar. Det er en ny variabel som er inni funksjonen. Og jeg skal huske fra videoen om programmering med Arduino, så har vi scope. Og i dette tilfellet så er scope altså det som er inni funksjonen. Så variabelen svar er bare tilgjengelig for selve funksjonen. Så den heter int-svar. Og så er den like x pluss y, altså den gjør en utregning. Og den integeren i svar betyr at hvis jeg skal returnere en verdi, så må den som blir returnert også være en integer. Vi ser også helt til slutt i funksjonen at det står return svar. Det betyr at han henter den interne variabelen svar, og så returnerer han den til det som kalte på funksjonen. Og for å kalle en funksjon, hvis dere ser helt nederst nå, så er det noe som heter int s lik sum, parentes 5,4, parentes slutt og semikolon. Det er et funksjonskall. Det første som er i dette funksjonskallet, det er at vi har satt en ny variabel s som integer, så int s. Dette kan være en variabel som er definert tidligere, og da ville det bare stått s, for eksempel. Så er det lik, og så navnet på funksjon, og i dette tilfellet sum, som er navnet på funksjon. Og så sender vi parametrene 5 og 4. Og hvis vi ser oppe i selve funksjonen, så er det integer, så det er nøyd til hvert tall. Så hvis jeg har sagt a,4 for eksempel, så har vi fått en feil, for at det hadde ikke vært et integer, det hadde ikke vært et tall som ble sendt inn til funksjonen. Men her så vil altså tallet 5 representere integer x, som vil si at int svar er lik x, altså 5. Og da får vi altså i dette tilfellet at han returnerer summen av x pluss y, og i dette tilfellet så vil det være 9. Nå skal vi se på en annen funksjon. Denne funksjonen her returnerer ingen verdier, og dere ser at den starter med ordet void. Og det betyr at den ikke skal returnere en verdi. Den skal bare gjøre en eller annen oppgave, og så skal den avslutte. Funksjonen her skal altså blinke med en lysdiode på pin y, og så skal den blinke x antall ganger. Så hvis vi ser først på funksjonen, så er det en void, som betyr at den ikke returnerer en verdi. Så har den også et navn, og den har noen parameter. Også i dette tilfellet så er det to integrerte variabler, en x og en y. Inni funksjonen så har vi da en pin mode, og så ser den til y, og det vil si altså at pin y, og det er uavhengig av hva pin det er, skal settes til en output. Dette er fordi at det ikke er sikkert at det er tidligere i programmet sagt at den pin skal være en output.
så kommer vi i en while loop der vi refererer til verdien x, som er hvor mange ganger vi skal løpe gjennom funksjonen. Og også her for et funksjonskall, så skriver vi bare funksjonsnavnet. Men i motsetning til den forrige funksjonen der vi skrev int s er lik, altså at vi skal ha en variabel s til å få en verdi, så skal ikke her vi dele en verdi. Vi skal rett og slett bare utføre en kommando. Så derfor skal vi bare blink x, y, og så sier vi parentes 10,13, og det refererer vi selvfølgelig til de parametrene int x og int y. Og da vil jo den løpe 10 ganger, så funksjonen vil gå 10 ganger i den while loopen, og dette vil gjelde pin nummer 13. Så dette var to eksempler på bruk av funksjoner. Vi skal også se et praktisk eksempel